Ja, jeg heter Tor Gotaas, jeg er født i 1965, jeg er folkeminnegransker og forfatter, har skrevet 35 bøker, den siste om norske utedoer. Det er et merkelig emne å skrive bok om, men jeg ble spurt av en som heter Roar Ingelsgaard fra Trysil. Han er kommunalsjef, og han er lidenskapelig opptatt av utedoer. Han snakker om utedoer med tårer i øya, og han hadde lyst til å lage en bok. Og jeg har også vært initiert i utedoer, jeg er fra Hedmark og Brumunddal, og vi hadde da en plan om at boka skulle komme ut i fjor. Og jeg reiste rundt med Odda Brå, hadde 52 foredrag høsten 2018 og 2020 vinteren i 2019, så jeg hadde ikke tid til å samle stoff om boka. Så spurte jeg da på alle foredrag, er det noen som vet noe om utedoer her? Og det var det overalt, så overalt fikk jeg da stoff om utedoer. Og det var mye av det samme, mye gamle kjerringer og gubber som fortalte, men også ungdommer. Mye av det samme, men da destillerte jeg ut det som jeg syntes var best, det som var mest representativt, og det utypiske og det typiske, og lagde da boka Norske utedoer. Rikkelustert, som kom ut på Jylland i fjor høst, trykte et opplag på 22 000, og navnet utedo er nytt faktisk, det kom etter krigen. For å ha en utedo, så må du ha en innedo, så navnet utedo, det kom faktisk da først etter at folk begynte å få vannklosett, særlig da etter krigen, og med hyttekulturen i Norge, det er jo i dag 500 000 hytter i Norge, det var ikke så mange da i 1940-årene, mange færre faktisk, men det kom etter hvert, og da hadde ofte folk begynt å få vannklosett da i leiligheter eller i hus i byen, eller på landsbyen, og så hadde de da utedo på hytta. Så navnet utedo er da noe som tilhører de siste 60-70 år, først etter do eller dass. Do er da et utenlandsk ord av Donhaus, huset der du gjør noe. Dashausen, det lille huset på tysk, så det er utenlandsk rot. Andre navn var privet, lokum, lillehuset, vettehuset, bak loven, bak huset. Altså, det var mange navn på utedo, men det fantes, og det går jo langt tilbake. Vi vet om utedoer da i Romerriket. Der var det noe som het akvedukter, det var da sånne steinkonstruksjoner hvor det rant vann. De hadde sånn vannklosett, en slags blanding av vannklosett og utedo, som var inne i mange hus i Romerike, og det var et stor kloakk som het Cloaca Maxima, som var så stor at du kunne ro en robåt i kloakken, så stort var det. Men i hvert fall der var det felles doer på store romerske bad for menn og kvinner. Det største høret var 64 høl. Der var det en svamp å tørke seg med, og den var visst nok felles, ble det sagt. Så vi kan tenke oss i disse koronatider at det var ikke særlig bra for spredning av smitte. Vi vasket nok den svampen, men allikevel var den felles, sies det. Og det er jo ikke bra. Norges eldste utedo, eller Norges eldste do, er jo da på Steinhuset på Gran fra 1210 på Hadeland. Og den er da, da var det en som het Bård Press som brukte den. Det var da stort møkkfall, den var altså på veggen på borgen i huset der, Steinhuset, og møkka datt ned. Den er murt igjen da, mange doer ble murt igjen da i middelalderen, for ofte var fanger som satt da i borger i fengsel også, de rømte gjennom do. Det var en vanlig måte å komme seg ut på, så ble doen murt igjen etter hvert da. Vi hører om en dolik i Tyskland på 1300-tallet, hvor det var flere hundre mennesker som danset på et stort slott på et tregulv. Og så datt jo, så røk det, og det var flere hundre som datt i møkka da, og flere hundre som drukna da i verdens største dolykke. Det finnes også egen doarkeologi, det vil si at de graver opp hva folk har, hva som ligger i doene i Bergen, Stavanger, Trondheim, Oslo, Kristiania, og de fant da ut hva folk spiste i Oslo på 1200-1300-tallet. Da var det jo fiken, det var utenlands mat, og de fant ut at det var gamle menstruasjonsbind da, i doene som var nesten 1000 år gamle, for folk menstruerte jo da i gamle dager også. I Bergen så var det mose de brukte som tørkemiddel. De regnet ut at i Bergen var det da et moseforbruk på ca. 18 tonn i året, altså 18 000 kilo. Der var det egne profesjonelle moseplukkere som plukket mose da i fjellet rundt Bergen og hadde faste leveranser på bryggen og sånn, hvor det var doer da allerede på 1200-1300-tallet før og etter svartedauden. Det var jo et yrke som forsvant etter hvert, men i lang tid så var visst nok moseplukker et eget yrke da i Bergen. En annen yrkesgruppe som forsvant, det var såkalt rumpevarmere, gamle damer som satt og varmet doene på Hedmarken før storbonden kom, og vinteren så satt det da damer med stor rumpe og varmet doen, så da storbonden kom dit så var det godt og varmt. Det forsvant da rundt 1960, for da kom det isopor på doene. Og vi hører om noe som het nattmenn i byene. Det var da menn som tømte doer. Alle som har hatt dotømming som yrke har vært menn. Nattmenn har jobbet om natta, det er om navnet, og de hadde veldig lav sosial status. Vi vet at bødlen og nattmannen tjente like dårlig, og alle som var da gift med nattmannen, altså koner og unger, de var da nattmannskone og nattmannsunger, hadde også like lav sosial status, så de var altså utenfor samfunnet, bodde da i noe som er på nattmannshaugen i Kristiania, overfor Bislett, og de kastrerte og hester og samlet en kadaver som lå i byene, og de hadde sånn vogn som gikk rundt med deg i byene om natta og tømte doer.
Vi vet at nattmannen i Trondheim, han heter Ole Olsen i 1770, han hadde lav status han også. Det var jo sånn før at det kom tukthus i Norge mellom 1735 og 1742, blant annet for å tvangsbosette tatere, hele familier som skulle da konfirmeres og døpes. Hvis de skulle gifte seg også, så måtte de være konfirmert og døpt. Det var jo sånn at skoleloven kom i Norge, og det ble pliktig skolegang fra 1739. Og da måtte de også omstreife, eller folk som reiste måtte ha de ritualene bak seg før de ble gift, for eksempel. Og da var det mange tatere som fikk tilbud om å være nattmenn, mot at de da slappet for eksempel fra tukthuset, eller ikke da satt på tukthuset. Ole Olsen, det var en sånn type som da var nattmann i Trondheim i 1770, og han døde, og da var det ingen som ville begrave den, for da vet du at det, da ble du smittet av den sosiale urenheten, akkurat som hvis du har sammen med en koronavirus i dag, så blir du smittet av koronaviruset, da blir du smittet av nattmannsviruset. Eller spedals, da, for å bruke en annen sammenligning. Og da han døde, så lå han da død i huset lenge, og ingen slaver i Trondheim ville begrave han, ingen slaver i Kristiania ville begrave han. Så de dro ned til København, for da var Norge mellom Danmark, vi var en del av Danmark mellom 1397 og 1814. Og da måtte de først ned til København for å finne noen slaver som da ville begrave han denne typen, stakkaren. Og det var jo lenge før Bjørn Kjos hadde åpnet flyrute mellom København og Trondheim. Så det tok et år før de kom da til Trondheim for å begrave han stakkaren, og imens hadde kona dødd, så mannen og gubben lå da og rotna da i huset i månedsvis, altså før han ble lagt i jorda. For likbærelauget i Trondheim nekta da å bruke den, for de var redde for å bli smittet av den sosiale urenheten som fulgte med nattmannsjobben. Vi vet at de forestillingene om nattmenn, de fantes over hele Europa, de forsvant gradvis etter den franske revolusjonen. Og i Oslo så overtok noe som het pudrett, eller pudritt, det var et fransk ord. Det var et resirkuleringssystem hvor du da tømte doer, kjørte møkka da ut i Asker, Kolbotn, utenfor byen, Lillestrøm, Rælingen, Heggedal. Og det fungerte da ganske bra fra 1800-tallet og langt ut på 1960-tallet, over 100 år. Så var det pudrett, eller pudritt, som folk sa i Norge. Den store pudrettkongen, han het Michelet, han kom fra Trøgstad, Cæsar Romero Michelet, han var pudrettkonge. Så det var altså en pudrettkonge, da det ble sagt at han var rik, men han hadde problemer med å komme inn i sosiale lag, for han, det lukta møkk av formuen. Penga var ikke tjent opp på renslig vis, mente mange da. Vi hører også om at unger da utenfor byen, for eksempel da på Rælingen, de lette da i pudretten etter ting som folk hadde kastet i byen, for det hendte jo at folk kastet leker og ting som unge kunne leke med, og i 1890-årene så var det en familie da på Lillestrøm med 10 unger, hvor de ikke hadde mat for jul, faren hadde laget mange par ski, for på Lillestrøm ble kalt Flisbyen. Der var det jo da mange skimakere, mange sagbruk, mange som var arbeidsgjennom vinteren, og det var mye avkapp, derfor lagde de mye barneski, det var ingen stand det var så mange skimakere og skifabrikker som Lillestrøm og Strømmen rundt 1900. Og det var fin ekstra inntekt om vinteren for håndverket da, og sagbrusebærer som var arbeidsløs om vinteren, som lagde ski før jul og solgte da på Kristianemarken om vinteren, eller da i byen før jul. Og der var det en kar som da hadde 10 unger, han hadde laget mange par ski, og han skulle dra alle skiene sine til Oslo på en kjelke. Og det var en forferdelig jobb, det var et par mil å gå, og han forberedte seg da mentalt på å gå så langt, men så sa mora da, kan du ikke gå til naboen og hente noen mjølk og noen poteter? Det sa hun til eldste datteren, og hun gjorde det, men du må ikke gå innom pudretten, for det, der var det jo møkkete, det fikk jeg ikke lov til. Derfor gikk hun nettopp innom pudretten og fant da 4 kroner, sølvpenge, og ga det til faren, så brukte han det. Og han dro til Kristiania med tog og fikk solgt alle skia, og da ble det velstand i huset og penger resten av vinteren. Det er en sånn rar historie om pudretten i Kristiania da, i 1890-årene. Nå hadde en som heter Eilert Sundt, han reiste rundt i Norge fra 1850-tallet, og litt på 1840-tallet også. Han var født i 1817, død i 1875, var fra Farsund, var prest, og hadde dårlig mage, og 10 unger bodde på Tåsen. Han reiste rundt da i 1850-årene, og gikk rundt og samlet stoff om folkeminne og om folkeliv, og skrev en bok i 1869 som heter Om renslettstell i Norge. Der hadde han vært blant annet opp i Lom, der var det altså 5000 innbyggere og 10 doer. Det var doer på skysstasjoner, sa han, men folk flest gjorde fra seg her og der. Det var gjerne et system hvor de brukte da, i forbindelse med møkkkjelleren, noe som het gangtun, det var noe som het midtdunk, det var dunker, det var egne tun eller blandingssteder da, hvor de blandet møkk fra dyr og mennesker og brukte det som gjødsel. Sund skjønte det at for å få bedre hygiene, så måtte du da lære opp kvinnfolk, for før var det noe som heter husmødre, det var noen rare greier, de stelte hjemme og passet på både hus og barn, og kanskje syke slektinger, husmødre.
Så husmedre, de lærte da om bedre hygiene, det hadde vært store koleraepidemier i Kristiania. Da trodde jo de at kolera smittet gjennom lufta, men det smittet visst mest, har jeg lest, gjennom vann, drikkevann, blant annet fordi ekskrementer fra dyr og mennesker, det var jo ikke bra. Så koleraepidemier, som særlig herjet i Kristiania, det gjorde at folk ble mer oppmerksomhet på hygiene da, utover 1860-70-80-årene, og husmødre ble lært opp, ble gitt ut bøker om det. Og Norges første vannklosett, det ble brukt 2. august 1856, for da kjørte nemlig Skiblaner, juledamperen, fra Minnehuset opp mot Lillehammer og mot Gjøvik og Hamar. Og da, på damedon der, så var det da et vannklosett, Norges første. Norges første vannklosett på land, det ble bygd i Kristiania 1858. Familien Andresen, de som eide da tobaksfabrikken Tidemann, de hadde da vannklosett. Det var ikke mange som hadde det i Norge før 1900. Det var på Grand Hotel. Der vet vi at folk kom dit for å se på doen, for å trekke opp som en attraksjon. Og i begynnelsen het ofte vannklosettet for maskindriter. Og det var mange som ikke ville bruke det. Men altså da i bya var det noen få sånne før 1900. Ikke så mange i Trondheim og Stavanger, men flest i Oslo. Dopapir er en amerikansk oppfinnelse, eller egentlig så kom det fra Kina. Vi vet at keiseren hadde et stort harem som tørka seg både her og der. Og de hadde jo da mange tusen meter med dopapir i året allerede på 1300-tallet. Og i 1850-årene kom det første da dopapiret fra USA via England. Og det var laget da, og kom etter hvert i ruller på slutten av 1800-tallet. I 1890-årene kom det doruller. Og det var også så klart veldig dyrt, så mange brukte det ikke. Mange hadde ikke råd til det. Det var helt utenkelig at vanlige folk hadde dopapir i Norge før 1900. Men da var det noen som begynte å bruke ukeblad og aviser, for da ble det vanligere med aviser og ukeblad. Og folk leste det, og de tørka seg bak med det. Og det var sånn skikken med kongebildet på do oppstod, for prins Carl, han var en lang, tynn danske, cirka 90 har jeg lest. Han kom til Norge i 1905, han var konge i Norge, han hadde med en sønn som het Olav, som senere ble konge, og ofte så stod det bildet av kongepar på side 3 i ukeblader. Og da ville jo ikke folk tørke seg bak med kongen. Derfor oppstod det skikk i Norge med å tørke seg da med vanlig papir på ukeblader, og så henge da opp bildet av kongeparet på doveggen. Senere så kom Olav der, og kona, og Harald. Under krigen så hørte mange tyskere at nordmenn var urenslige, og da fikk de beskjed ofte om å holde seg unna utedor, for de var ofte vant til da å ha vannklosett i byer, og de fikk beskjed om å unngå det for å unngå smitte. Derfor så ble utedoen et fristed for nordmenn under krigen, og mange hang da opp bildet av kongen på do som et patriotisk symbol, og mange hatet jo Vidkun Quisling, og de hang bilder av Quisling under do, så de dreit på Quisling og så på kongen på do. Vi vet også at i 1941 så måtte nordmenn gi fra seg radioapparater, og det var jo sånn at hvis du var medlem av NS kunne beholde apparatet, men de fleste var jo ikke det. Så nesten alle måtte gi fra seg radioen, men vi vet også at kanskje 50 000 beholdt radioen i smug, hadde den på låven, på hønsehuset mange steder. Og mange hadde da en radio på do, eller på utedoen, så de gjemte da radioen på utedoen, og hørte da på Radio London, hørte kongen tale fra London med å sitte på en utedo, for dit kom ikke tyskere, de var så livredde for å bli smittet av norske sykdommer. Det var jo mye fokus på smitte den tiden der også. Og da krigen startet, så er det flere eksempler på da fanger som har rømt gjennom doer, blant annet oppe i Gausdal, så var det, eller Mustdalen, altså oppe i Tretten, så var det da en kar som ble tatt til fange, og han spurte om han fikk gå på do av tyskere, og han fikk gjøre det, og hoppet ned i do og løp gjennom skogen og kom seg hjem. I Trysil så var det noen russer som skulle skytes, de skulle skytes i Elverum, kom da til Osen, spurte om han fikk gå på do, rømte gjennom do, klatret gjennom møkka og løp i skogen, mens tyskere skjøt vilt i skogen, og de kom seg over til Enberget og over til Sverige og overlevde da, fordi de rømte gjennom to utedoer. I Brumunddalen så hører vi med kone som da søkte tilflukt på en utedo da 19. april, da de tok Brumunddalen, satt der i 2 timer, mens resten av familien var evakuert. Så doen hadde en viktig rolle under krigen, og da finnes det jo bilder i boka av 12 stykker som sitter på en do, eller 11 stykker på en 11-seter, eller 12-seter. For det var jo sånn at det var store doer på store galer. De største galene hadde de fineste doene. De største galene hadde de dyreste doene og flest høl. Og vi hører om på 30-tallet at det er gjort undersøkelser i Sverige om da at kvinner og menn har jo forskjellig dokultur. Og i mellomkrigstida så sa halvparten av svenske kvinner at de hadde hørt om sex og menstruasjonen på en utedo for første gang av mora si.
for det var jo ikke noe forplantingslære på skolen. Folk visste lite om sånne ting, men doen var et fristed for kvinner, for de jobbet jo 367 dager i år ofte, hadde aldri fri, hadde lite privatliv, små hus ofte, trangbotthet, mange folk i huset, og de søkte da tilflykt på do og snakket da sånn dameprat. Det var annen prat på fredag enn på søndag eller lørdag. De pratet om noe før festen, og etter festen pratet de om ting som hadde skjedd. Det er også eksempler på at kvinner og menn, altså ektepar, var på do sammen, men da var det mer sånn ektepars-prat. Sånne seriøse ting som handler om husholdet, kanskje om unga eller svigerforeldre. Så det er mye sånn som kommer fram, altså at doen faktisk var et sted. For kvinner, det er sjeldent at du hører to menn som spør, vil du være med på do? Men det kan damer spørre om fortsatt. På skolen var det utedo der også, og der var det mer sosialt akseptert for jenter å kikke på gutta, for oftest var det gutter som kikket på jentene, men på skolen så var det mer akseptert at jenter kunne da stikke hølet sitt, huet sitt da, ned i dohullet, eller kikke på en eller annen måte gjennom et kvisthøl. Ofte tok unger ut kvisten da i en planke, og så et bord, og så inn på gutter eller jenter. Det var jo naturlig nysgjerrighet. Det er mye rart som har skjedd på utedor. Folk har jo tatt livet sitt på utedor, unger er født der, unger har blitt lagd der. En kar, han har faktisk bodd der, eller i hvert fall en, jeg vet om en, han var da tømmerhøger, og han høgde tømmer opp i Nordland. Han var det vi kaller på Hedmarken en elvålig harling. Han var også brant tømmerkøya, og de andre flyttet ned til bygda, men det nekta han. Og da bestemte han seg for å bo på utedassen, men problemet var at det var jo liten, han var jo 1,97, så han fikk ikke plass på doen, så han måtte da ligge med huet på dasslokket, og så sank den høl i veggen, og så der hadde han da beina sine ute i en kasse da, så han så med beina ute i en kasse, så bodde han to måneder da på en utedo i 1950, og da er det jo ganske tøff, altså det var jo kaldt den vinteren der, og det her var jo da mye snø var det også. Vi vet om en jente som satt på en utedo nede i Heradsbygd i Hedmark, og hun, det her var under krigen, og da slakta han en hane på tunet. Hanen løp da rundt uten, de høgde han huet altså, hanen løp da rundt uten huet på tunet og kom under dass opp i dama bakfra, og det er jo forferdelig, hun skreik og fikk et sjokk for livet. Det er noe av det verste jeg har hørt. Tenk seg selv da å komme på en do og så få den hodeløs hane nedanfra, det må være helt forferdelig. Etter krigen så, altså navnet utedo etablerte seg som sagt da i 1950, og Einar Gerhardsen, han fikk bygd en hytte på Gålå, og der vet jeg at han fikk bygd hytta, men han bygde utedoen selv. Og da Tage Erlander, den svenske statsministeren, kom på besøk til Gårdå på hytta, så ville Gerhardsen vise frem at han hadde bygd utedoen da på hytta si. Og det stod stort, slått opp i Villeblad Aktuell. Derfor ble ordet utedo mer sturent i pressen, og senere kom navnet utedass, som regnes som litt mer vulgært. Ofte var det sånn at unger sa noe annet om do enn voksne, og kvinner sa noe annet enn menn om doen, og det var ulike benevnelser da rundt omkring i landet. Langs kysten var det egne skikker. Det var jo mange sånne skjær, dritaskjære, Møkkholmen, hvor folk da, fiskere eller andre som var på havet, de brukte det som toalett. Havet var et eneste stort toalett, så hvis det var do langs kysten, så gikk det ofte rett ut i havet. Ved Høvåg så var det gjerne to høl på dassen, et som de satt på, et som de pilka i. Og i stedet som et indre årsted, så var det en sånn do da, hvor det var mye ål som levde under en doen, for der satt folk og dreit, og de pilka da i det andre hølet på havet rundt 1960, den doen ved indre årsnes. Så det var store forskjeller. Det var egne samiske skikker. Det var egne skikker da. Det var egne type tak på doa. Men generelt er det ganske likt allikevel. Noen er ganske like rundt i landet, overraskende like. Etter krigen så øker da mangfold i sånne ting på veggen på do. Du har kongbilde, du får Olav, du får Harald. Og du får da lettkledde damer, lettkledde menn. Det var et blad som het Cocktail, som hadde mange pene jenter. Det var noe som het Alle menn, Nye alle menn, Aktuell rapport. Og kalenderpiker da kom etter hvert, så innholdet ble annerledes. Kongebildene varte. Og i Oslo var det fortsatt i 1960 ca. 30 dotømmer. Det var flere tusen doer i Oslo. Det var fortsatt 18 i 1970, og i 1965 så var det Oslos mest populære sommerjobb blant studenter, det var å være dotømmer. Mannfolk da, unge gutter. Da sto de opp tidlig, sånn i 50 kanskje, begynte kanskje klokka 5, og slutta gjerne sånn 12-1, ja, på Pudretten, da, som det heter. Det var Oslos best lønna sommerjobb for gutter, og mest populære. Så der måtte du søke tidlig, eller stå på lange ventelister da. Så det finnes fortsatt karer i 60-70 år da, som har hatt det som sommerjobb i Oslo. Oslo hang igjen der,
Og det var altså en større hyttekultur som da ble enda større etter krigen. Så flere nordmenn fikk da ha seg utedo. I boka så er det bildet av en utedo på Vestlandet hvor det var 250 meter ned. Altså Norges største møkkfall, som vi sier da. Der datt møkka ned 250 meter, og der har Sonja vært sammen med dronning Margrethe, og jeg tror kanskje Klaus Hellberg, på fjelltur. Så det var altså doer da med 250 meter møkkfall på Vestlandet. Og det er masse rare episoder her. Altså det her å kikke på do har vært en egen sjanger. For det er jo noe som har hatt det som kaller perversitet. Det var i 1975, så var det en kar som satt da på, eller han drev og kalka doene på Ingerstrand. Hvert eneste år så gjorde det i mai. Og han kastet masse kalk i do, og hørte et forferdelig skrik. Der satt en kar med sydvest og regnfrakk. Han kikket da på damene, det var en damedo. Og han ble blinda, så de måtte kjøre han rett på legevakta. For de ble blinda av kalk som skulle kastes ned i en do. Og det var en serie som helt smil til det skjulte kamera. Der vet jeg at de ofte plasserte kameraer på rare steder, og det var noe som gjorde da nede i en do. Så det ble plassert et kamera nede i en damedo, og da sa en stemme der, når en dame kom på do, du, vent litt, jeg må male ferdig her nede, jeg må male ferdig. Det var en sånn spøk da, som verserte på begynnelsen av 1970-tallet. Og det her å gå på do kunne være ganske skummelt for mange, særlig under krigen, da det var blendingsforbud, så var det jo forbudt å ha på noe lys om kvelden, i tilfelle tysk bombing, og da hører vi at unger var ekstra redde for å gå på do. De måtte gjerne ha med storesøsken, foreldre eller besteforeldre. Og i byer var unger særlig redde for rotter og mus, og de trampa da i gulvet på do, for da ble rotten og musene skremt. På landsbyen så var det ofte sånn at folk trodde, og det var også i byer, særlig unger, at det var noe som et dodraug. Det var et uhyre som visstnok levde i do. Vi har jo hørt om nøkken, som også var et uhyre som visstnok bodde i havet. Det var jo sånn at folk trodde at de ble dratt ned i dragsuget eller drukna. Det kunne være nøkken som gjorde det. Og i tillegg så konstruerte noen mødre eller fedre fortellinger om dodraugen, så unga ikke skulle falle ned i do, for det kunne være farlig å ramle ned i do. Det kunne rett og slett omkomme i en do. Altså, så dodraugen var det flere som da var redd for, og den siste jeg hørte om, den er jo en jente som er under 30 år i dag, som altså trodde på dodraugen langt ut på 2000-tallet. Så det er en sånn uhyre som har levd i forestillingen til unger ganske lenge. Vi hører om da folk som finner hoggorm på do, en som er stengt inne på en do av en elg en time, vepsbitt, masse rare sånne hendelser i forbindelse med doer, og da vi kommer ut på 90-tallet er det fortsatt noen utedoer i Trondheim, Bergen og Stavanger, fortsatt noen dotømmer i de byene her, og Oslo har overlegen flest. Og i Oslo er det fortsatt nå i dag en mann som tømmer doer på deltid. Jeg tror ikke det er noen dotømmer i verken Trondheim eller Bergen. Jeg tror det ikke er noen utedoer der. Jeg var i Oslo, så var jeg ved operan, og der så jeg en utedo og ville ta bilde av den til boka, men den fikk jeg ikke lov til å ta bilde av, for den var visst ulovlig, ble det sagt. Det er en ulovlig utedo, eller var. Det her er i fjor da. Det var en ulovlig utedo, ble det sagt da, det ved operan. Men altså, utedoen finnes, og nordmenn som er en utlending som er i Norge er ofte da overrasket over det her med norsk dokultur. De vil gjerne ikke gå på do. De synes det er rart. Vi hadde en dame som het Barbara, en veldig ordentlig dame fra Nord-England, Kalbekk. En veldig ordentlig dame som var med oss på hytta til Benedikt. Og der var det jo kaldt. Det var nede i 17 minus. Det var en påske for noen år siden. Hun likte ikke da doen og ville ikke gå på doen. Men det måtte gå til slutt da. Så ut som hun var gravid i fjerde måned. Da harpiksen kom, altså i isopor kom i 1960-årene, så ble doene mye varmere, og da forsvant jo de her rumpevarmere her, som jeg sa, så det ble en ny opplevelse for mange. Og i Nord-Gudbrandsdalen så var det noe som heter bakstekjæringer. Det var damer som satt og bakte flattbrød og lumper og lefse, og de hadde gjerne store rumper, for de satt jo hele dagen, hele året, mye av hele året, og de måtte ha ekstra store høl da. På Gala så var det egne høl, forskjellige størrelser. Det største hølet var for mannen, nest største var for kona, og det minste var for ungene. Og da kunne gjerne være sånn, noen stoler, da, som kunne, eller trappetrinn for å komme opp til damedoen. De hang gjerne einebær på doen med tanke på lukt, og om sommeren så hang de skinnfeller på doene. Ulveskinn som da hang på doene om sommeren for å lufte seg, og sikkert for å ha noe med lukta å gjøre. Vi vet at i dag er det 500 000 hytter i Norge,
Det finns utedoer mange steder i Norge. Turistsering har vel 800 doer, utedoer har jeg hørt. Det de som er størst i Norge, kanskje størst i verden på utedoer. Alle nordmenn over en viss alder har et forhold til utedoer. De fleste har vært på utedo. Far min har to hytter på Sjursjøen, begge har utedo. Damen min har hytte på Øyungen, Ringsakerfjellet, og Sørlandet er det hus med utedo. Så utedoen lever videre. I dag er det ofte nye varianter av det gamle, men det er også mange som har gamle doer som fortsatt står og holder seg. Og Norge er jo så fint topografisk, geografisk land med mye variasjon, så her har vi mange doer som ligger da på helt utrolig steder, på fjelltopper, i dalbunner og langs elver og ved havet. Så mange har moral å ha utedoer med fin utsikt. Takk for meg. Ha det!